jeg liker at det ny teknologi som tatt i bruk hele veien fra måten fabrikken tenkt på til sluttproduktet. For det første det en veldig sånn lang tradisjon for BMW også, dette her med å la kunstnere utforme sine biler, så det på en måte en sånn forlengelse av en slags tradisjon. Hele fjoråret og dette året handlet stort sett om skulpturer for meg, og leireskulpturer spesielt. Som regel der bildesign starter da. Man sitter med myk leire og prøver ut form. Og så det jo da noen elementer på toppen som liksom sånn litt mer lekende ordspill og anagrammer av bokstavene i Bayerische Motorenwerke. Utgangspunktet en bil med et veldig spesifikt design, og som jeg har forsøkt å gjøre om til en slags skulptur, som gjør at det både virker ganske sånn brutalt og samtidig litt sånn raffinert.